Derivasjonsreglene. Vi skal her se på et eksempel som illustrerer derivasjonsreglene vi lærte om tidligere. Og vi skal se på det eksempelet her, hvor vi har en bedrift som har en inntektsfunksjon, p gang x, og en kostnadsfunksjon gitt ved denne kvadratiske funksjonen. Det betyr at det totale resultatet er ingenting annet enn inntekt minus kostnad, der inntekten, altså total inntekt, er p gang x, og kostnaden er denne kvadratiske funksjonen. Så når vi i tillegg til det, så har vi bare oppgitt en oppgave her, at det er en sammenheng mellom pris og etterspørsel, og den er gitt ved denne sammenhengen. Og da kan vi regne ut et eksplisitt uttrykk for det totale resultatet. Inntekt minus kostnad. Inntekt er p gang x minus den kvadratiske funksjonen. Her er det helt avgjørende å ha en parentes her, for det står minus foran der. Og når vi løser opp den parentesen riktig, så får vi dette resultatet til slutt, som er en kvadratisk funksjon, også den. Og når vi plotter den der, lager en verditabell og plotter totalt resultat som funksjon av x, da får vi en sånn kvadratisk funksjon. Og vi ser også her at koeffisienten foran x i andre, det er minus 1,15. Og det, siden den er negativ, så blir det en sadface-funksjon, om du vil, altså som har et toppunkt. Og da så vi tidligere at vi er annen oppgave, at vi kan bare lese ut av grafen hva optimum er. Altså at hvis etterspørselen av iPhone er 760, da har vi den største fortjenesten, altså optimal fortjeneste. Da er resultatet størst. Og det resultatet, når vi ikke har størst resultat, det er da 580.000. Så nå skal vi gjøre akkurat den samme oppgaven i dette tilfellet som vi gjorde i den forrige videoen, nemlig løse disse oppgavene, men her har vi et maksimeringsproblem, og i forrige video hadde vi et minimeringsproblem. Og vi vil se på grafen. Hva er stigningstallet i toppunktet? B. Hva er verdien til den deriverte her? C. For hvilken verdi av x er den deriverte lik null? Altså vi skal finne den x-en her. D. Hva er totalresultat for den verdien av x som vi fikk i oppgave C? Altså vi skal da regne ut med den x-en vi finner analytisk her, som er sannsynligvis nære den her. Så skal vi regne ut eksakt det tilhørende totale resultatet. Og til slutt stemmer den analytiske resultatet med det grafiske. Så la oss starte som før med oppgave A. Hva er stigningstallet i toppunktet? Det og stigningstallet her er 0, for akkurat på toppen så er det flatt. Om vi går oppover her, så er det flatt akkurat der, før vi begynner å gå nedover igjen. Men på toppen er det akkurat flatt. Så stigningstall i toppunktet, det er lik 0. B. Hvilken verdi har den deriverte da? Ja, da har jeg den deriverte, det er lik 0 her, fordi at stigningstallet, eller brattheten om du vil, er 0. Så stigningstallet er lik 0, det er altså den samme som den deriverte lik 0, eller brattheten lik 0 om du vil, som er det samme som den deriverte av totalt resultat, derivert med hensyn på x, er lik 0. C. For hvilken verdi av x er den deriverte lik 0? Altså denne, vi skal finne den verdien av x når denne betingelsen er oppfylt. Og det her er altså den deriverte lik 0, har vi akkurat sett, og det er altså her. Så det punktet her, det skiller seg ut fra alle andre punkter på grafen, ved at stigningen er lik 0, altså at det er flatt akkurat der. Det gjør dette punktet på denne grafen unikt. Og betingelsen som bestemmer det unike punktet, er altså gitt ved den matematiske ligningen
at den deriverte av det totale resultatet med hensyn på x er lik null. Da kan vi bruke den betingelsen, gjøre et par linjer med algebra, og så finne den tilhørende x-en. Så la oss gjøre det. Det totalt resultat derivert med hensyn på x, det lik null. Da tar jeg d dx av. Den deriverte av totalt resultat lik null. Men totalt resultat, det fant vi jo ut hva det dyre der. Så la oss sette inn dette inn her. For totalt resultat og for minus 1,15x i andre. Pluss 1750x minus 85.000 er lik null. Da deriverer vi først denne, og får altså minus 1,15, så går 2-en ned, 2 ganger x oppe i 2 minus 1. Her bruker vi den regelen som vi vil bare skrive opp en gang til, som om vi har en funksjon ax i nt, der altså a er en konstant, og n er altså en eksponent her, så er altså en deriverte av den der, med hensyn på x, det er lik a, og så går n ned, n ganger x oppe til n minus 1. Den regelen der, den bruker vi gjentatte ganger i det kurset her. Når vi bruker den regelen og deriverer med hensyn på 1750 ganger x, så blir det bare 1750. For den deriverte av x med hensyn på x er 1 om du vil, og deriverte av en konstant er 0. Minus 0 er lik 0. Og da ser vi her at vi får her nå x oppe i 2 minus 1 er jo bare x i første, eller bare x om du vil. Og da blir det her minus 2,3 ganger x, fordi at når vi ganger 1,15 ganger 2, så blir det 2,3. Pluss 1750 er lik 0. Så bare flytter vi den der over på andre siden, og får minus 1750, deler på minus 2,3, og da får vi at x er lik 760,87. Og da ser vi allerede nå at den grafiske løsningen og den analytiske løsningen er veldig nære, så det passer svært bra. Så ser vi på neste. Hva er totalt resultat for denne verdien, altså for 760,87? Hva er det tilhørende resultatet da? Så la oss se litt på det. Det var oppgave David. Totalt resultat maks, det er det samme som totalt resultat evaluert ved den verdien er 760,87. Og da bare setter vi inn her, og i stedet for x da, så har vi den spesifikke verdien, og får minus 1,15 ganger 760,87 opphøyd i andre, pluss 1750 ganger 760,87 minus 85.000. Minus 85.000. Sette inn det her i kalkis og får 580.761. Med andre ord, det grafiske løsningen og den analytiske løsningen stemmer svært bra. Så konklusjon. Den grafiske og analytiske løsningen stemmer godt overens. La meg gi et par kommentarer til den løsningen her.
Og det følgende. Om vi skal finne et totalt resultat og maksimere resultatet, så må vi derivere resultatet og sette lik null, da vi ved optimum. Og når vi deriverer den og har en generell resultatfunksjon med en generell inntektsfunksjon og en generell kostnadsfunksjon, så vet vi at da blir det bare å derivere inntekten minus den deriverte av kostnaden. Så flytter vi altså den deriverte av kostnaden over på andre siden. Og den deriverte av kostnaden kalles grensekostnad. Den deriverte av inntekt kalles grenseinntekt. Og da ser vi at når den deriverte er lik null, altså når vi er på toppen her og det er helt flatt, det er det samme som å si at grenseinntekt er lik grensekostnad. Så med andre ord, ved å maksimere en resultatfunksjon, samme som stigningstallet lik null, altså en derivert lik null, da er grensekostnad og grenseinntekt og grensekostnad like. Så dette er betingelsen for optimum, og det er det samme som å si at en derivert lik null. Da befinner vi oss her. Så kommentar nummer to. La meg nå legge på begge grafene på ett brett fra denne videoen og forrige. Og da så vi som sagt at det å gi maks resultat og ha størst resultat og tjene mest penger, det inntreffer når etterspørselen av iPhone er 760 stykker. Det som minimerer kostnaden per iPhone derimot, det inntreffer dersom etterspørselen på iPhone er 335. Med andre ord, det som gir minst kostnad per telefon, det er ikke sammenfallende med det som maksimerer resultatet vårt. Fordi at dette og dette er ikke sammenfallende. Så det å gi maks resultat er ikke sammenfallende med det å gi minimere enhetskostnaden. Så la oss oppsummere det her i følgende korte, enkle kommentar. Nemlig at en bedrift tilpasser optimalt med å velge pris og produksjonsmengde, slik at grensekostnad, grenseinntekt og grensekostnad er lik. Det vil si at disse to der er lik. Da tjener du mest mulig penger. Og det vi så ved å sammenligne grafene, det er det at minimum av enhetskostnaden er ikke sammenfallende med maksimum av resultat. Det betyr at den billigste måten å produsere det på ikke er den optimale med hensyn på profitt.